Sånn gjør man i barnehager, sånn gjør vi her. Ok, god morgen alle sammen. Mitt navn Per Martin Norheim Martinsen, og jeg dekan ved Fakultet for landskap og samfunn ved NMBU. Og sammen med Handelshøyskolen, som et annet fakultet, og Kasper, som sitter her, så arrangerer vi Endringsloggen, som en serie frokostseminarer som... Hvor hensikten å bringe politikere, næringsliv, forskere og sivilsamfunn sammen for å finne løsninger på dagens samfunnsutfordringer. Hittil i endringsloggen så har vi diskutert Oslos boligproblem, hvor det nå snakkes stadig mer om hvordan studentboliger kan bidra til å skaffe flere boliger raskt og presse prisene ned. Det var også det som var hovedtakeawayen fra det arrangementet vi hadde da. Vi spurte neste gang, eier du ikke hytteskam? Og registrerte da at endringsloggen at regjeringen nå har tatt initiativ til en sterkere regulering av hytteutbyggingen. Så påstod ikke vi at våre seminarer bidrar eller direkte den type endring, men jeg velger å si som mine barn ville sagt, just saying. I dag så stiller vi spørsmålet, skal staten sponse Teslaen din? Og det dreier seg altså om hva slags verktøy, gulrot eller pisk, subsidier eller avgifter vi bør benytte oss av for å få fart på en grønn omstilling som vi alle vet må komme, og må komme raskere enn det den gjør i dag. The Economist-journalist beskrev for noen år siden turen fra Gardermoen til Oslo som å sitte i et live Tesla showroom. Og det ingen tvil om at subsidier har endret nordmenns bilkjøpsvaner, for eksempel. Og staten synes å ha klokketro på subsidier som gulrot for å få fart på grønn omstilling. Som en del av regjeringens nye industriløft det varslet en ny finansieringsordning som skal sikre at industrien bærekraftig, både sosialt, miljømessig og økonomisk. Kommuner lokker med gunstige vilkår for datasenter og batterifabrikker, med kutt i blant annet elavgifter, og billig strøm som gulrot hovedsakelig. Men det bare symbolpolitikk? Treffer de riktig i forhold til hva som egentlig trengs for grønn omstilling? Det bedre å la det svile litt i lommeboka og gjøre feil valg, eller skal vi fortsette å sponse det som de aller fleste land ses på som luksusbiler til folket? Med oss til å diskutere dette har vi da nok et spennende panel, og jeg skal da overlate taktstokken til min gode kollega Kasper, og så skal jeg... Sett meg og føre endringslogg. Vær så god. Tusen takk. Jeg tror vi kan få panelet opp hit, og så skal jeg introdusere deg etter hvert. Debatten her kommer til å foregå på den måten at hver innleder her kommer til å få 3 minutter til å innlede om temaet. Jeg kommer til å være streng på tida. Det er taleføre folk. Så når jeg ser de 3 minutter begynne å gå, så kommer jeg gradvis nærmere dere, inntil at intimsonen brutt, og det forhåpentligvis blir såpass ubehagelig at jeg slutter å prate. Etter den innledende runde her, så tar vi en liten runde med replikker opp i panelet her, før vi åpner opp for noen spørsmål og kommentarer fra dere som sitter her i salen, og avslutter innenfor en time. Men først ut, John McNish. Du antropolog og professor på NMBU. Og du har noen perspektiver på det her med at staten skal sponse Teslaen din. Vær så god. Takk skal du ha. Ja, vi har litt avstandsbekymringer i dag, Kasper, så vi skal gå fort. Så fort som mulig. Jeg er antropolog, men jeg er også leder for en nasjonal forskerskole om lavkarbonomstilling og kontrovers. Så jeg skal se på dette med litt forskrudd blikk som antropolog og som leder for dette forskerskolen. Og jeg mener at dette temaet og spørsmål burde ha også en litt mer globalt perspektiv. Jeg skal være litt om full åpenhet. Jeg eier en elbil, ikke en Tesla. Jeg eier en Volvo. Men bor i et veldig tett befolket Tesla-sted, Stabekk, her i Oslo. Så jeg veldig opptatt om de bilene som går rundt oss. Så la oss si noe om spørsmålet da. Subsidier har vært en viktig mekanisme for å starte en overgang til
elektrisk kjøretøy. Det er et reelt behov for omstilling, gitt forholdet mellom bruk av produksjon og produksjon av fossilt brennstoffer og klimaendring, naturtap og politisk vold. Elbil blir aldri mer miljøvennlig, kostnadseffektiv eller sosialt ansvarlig enn kollektiv transport, men likevel har en betydelig lavere CO2-utslipp enn bensin- og dieseldrevet bil. Selv om subsidier har vært viktig for å sette i gang en omstilling, er vi nå i en tid hvor vi burde ta et litt bredere hensyn til kostnadene forbundet med overgangen til elektrisk kjøretøy, og med det behovet for innføring av en avgift på materialene de er avhengige av. Kjøpesummen for en elektrisk kjøretøy i dag, akkurat som med andre grønne teknologier, tar ikke hensyn til de reelle kostnadene ved produksjon og bruk. Og vi kan ta neste slide. En Tesla, eller hvilket som helst annet elektrisk kjøretøy, har enorm metall- og materielt behov, og disse må utgraves og utvinnes et sted, transporteres og behandles for komponentene, og komponentene settes sammen for å lage en bil. Neste slide. Hvert en av disse elementene i verdikjeden har enorm miljømessig, sosialt og geopolitisk konsekvenser og har direkte skadelige konsekvenser for mennesker og natur, inkludert her i Norge. EU, med Norge på slep, har et plan for å identifisere og utvinne strategiske mineraler. Neste slide. Innenfor regionens grenser. En ny bølge med gruvedrift på land og sjø har allerede startet her i Norge, og det er noe av dette som er her på sliden. Ved slutten av levetiden til en elbil er det ytterligere miljømessige og sosiale kostnader som må vurderes dersom materialer og komponentene skal gjenvinnes eller kastes. Omstilling til elbil reiser spørsmål om hvordan vi behandler kast eller gjenvinning av materialer for gamle diesel- og bensindrevet bil. Eksterne kostnader bør beregnes og har direkte innflytelse på politikk som kan balansere for skadene lokalt og globalt. Oppmerksomhet om dette blant politikere og befolkningen er viktig for at vi skal leve opp til regjeringens og EUs egne forpliktelser til en rettferdig omstilling. Og med dette slutter jeg. Tusen takk for det, John. Solveig, du sitter på Stortinget for Arbeiderpartiet i næringskomiteen. Hva er egentlig bakgrunnen for denne politikken vi har her? Vi står i en situasjon der verden er i en global klimakrise. Det er hovedargumentet her. Vi skal ha en grønn omstilling innenfor alle felt i samfunnet. Det være seg industri, det være seg landbruk, det være seg transportsektoren. Og for å få til denne grønne omstillingen, så må vi også ha en bred oppslutning. Vi må ha tillit ut i befolkningen, vi må få folk til å ønske å bidra. Så da blir jo spørsmålet, hvordan når vi disse målene? Er det fisk eller er det gulrot som skal til? Altså, vi kan jo si at elbilpolitikken i Norge, det har jo vært en stor suksess. Altså, det er jo det landet i verden med flest elbiler per innbygger. Og i 2022 var da elbiler 18% av elbilparken, og nå har det sikkert blitt enda høyere siden den gang. Og det her har vi jo gjort da ved å kutte avgifter som de dyre engangsavgiftene, og vi har hatt momsfritak og sånn. Og det har gjort at vi har klart å snu den trenden med hvordan vi kjøper biler. Altså, det har vært et godt insentiv å ønske seg en elbil, også i et umodent marked som det var da for ca. 10 år siden. Altså, da var det lite ladeinfrastruktur, det var kort rekkevidde, altså, det var en del ulemper med å kjøpe elbil, som vi dermed prøvde å kompensere for ved subsidier. Nå ser vi jo at det markedet har jo forandret seg betraktelig. Altså, vi har jo fått et mye bredere segment av type biler vi kan kjøpe. Ladeinfrastrukturen begynner å komme på plass i store deler av landet. Altså, det er fortsatt noen utfordringer i de mest grisgrendte strøkene, men stort sett så går det bra i og med at vi har fått bedre kapasitet. Derfor har vi også nå innført en grense på 500 000, fordi som du sier, altså, det har blitt også
skal si, et ganske sånn høyt prissegment på en del biler. Og vi ønsker å motivere sånn at folk flest skal ha råd til å kjøpe elbil. Men hvis de ønsker seg en luksusbil, så kan de være med å bidra tilbake til fellesskapet med å ta den prisen over 500 000 bidra der. Altså det her, når vi skal løse klimautfordringene, da, så må vi tenke langsiktig. Dette er ikke gjort i en håndvending. Så vi må bruke da en god blanding av insentiver, både pisk og gulrot. Altså vi skal øke for eksempel CO2-avgiften i Norge. Og vi skal innføre EUs krav innenfor for eksempel kvotemarkeder og så videre. Og vi ser også veldig konkrete tiltak på at avgifter fungerer. Altså bare tenk deg plastposeavgiften da, som ble innført i fjor. Altså, det var en relativt liten økning sånn i kroner og øre på prislappen når vi går i butikken. Men det har jo revolusjonert hele den norske forbrukervanene. Plutselig går alle med handlenett. Det er kult det nå. Og vi har jo redusert plastposene veldig, bare på ett år. Så det handler om da, at vi må tenke litt begge deler. Vi skal legge til rette for at omstillingen skal skje. Vi skal sørge for at næringslivet har konkurransekraft, og dermed gi dem subsidier når det er veldig stor risiko, sånn at vi kan få til den nødvendige teknologiske utviklingen. Og forskning, som jo er viktig, selvfølgelig. Men samtidig så skal vi sette krav. Altså det skal være de som forurenser, som skal være med på å betale prislappen for det. Takk skal du ha, Solveig. Det er veldig flinke på å holde tiden, det er jeg veldig glad for. Bård Standahl, du er viceadministrerende direktør i Fornybar Norge. Kan elbilsubsidiene løse utfordringene knyttet til grønn omstilling? Nei, for grønn omstilling er mye, mye mer enn elbiler. Men jeg tror, forrige gang jeg skulle snakke om dette med subsidier og grønn omstilling på det viset der, så tror jeg snakket i tre kvarter, og skal jeg prøve å holde meg på tre minutter. Men jeg tror, for å begynne med en sånn disclosure da, siden du gjorde det, jeg har også elbil. Jeg hadde Tesla nummer 127 som kom til Norge. Så staten har faktisk sponset Teslaen min. Og den var helt usedvanlig billig sammenlignet med hvordan den ville vært å kjøpe i et hvilket som helst annet land da jeg kjøpte den i 2012. Jeg tror vi skal ta et skritt tilbake og så se på den her norske elbilpolitikken først, og så, for den forteller oss noe som vi kanskje kan trekke ut mer generelt. Den norske elbilpolitikken er to ting. Den er helt tilfeldig og en stormende suksess. Helt tilfeldig, fordi den norske elbilpolitikken i utgangspunktet ble laget fordi at akkurat som jeg satt en gang i konsernledelsen i det som nå heter Circle K, hvor vi drev med 2,500 bensinstasjoner rundt omkring i Europa. Det var ulike krav på sånn innblanding av biofuels i stort sett alle land. Spesielt høye var de i Sverige når det gjaldt biofuel som kommer fra skog. At alle kommer med en del sånne tiltak, også tilpasset sin egen næringsstruktur. Vi trodde vi skulle lage et elbileventyr av bilfabrikken Tink. Derfor satte vi på plass en masse ting som vi trodde skulle hjelpe denne bilfabrikken Tink. Nå lagde de biler folk ikke ville kjøre i, så det gikk ikke. Men det som da skjedde var at vi tilfeldigvis timingmessig var der akkurat når Tesla var på vei til å enten make or break. Hadde ikke det norske avgiftssystemet vært tilpasset Tesla rundt de årene der, på begynnelsen av 2010-tallet, ville ikke Tesla klart seg. Tesla var på noen tidspunkter et par måneder fra konkurs. Tesla som selskap igjen har revolusjonert det internasjonale elbilmarkedet. Tesla som selskap er en stor del av årsaken til at de andre har kommet etter, og nå blir de vel snart forbikjørt av et par kinesiske selskaper. Det igjen at Tesla har trigget denne her voldsomme omstillingen til elbil. Da jeg kjøpte den bilen tilbake i 2012, trodde folk fortsatt at det kom til å bli en hydrogenrevolusjon, og alle skulle kjøre rundt i hydrogenbiler, ikke i elbiler. Det at de har fått til det, igjen, er en del av driveren til at vi nå ser en kollaps i batteripriser internasjonalt, fordi man har såpass stor produksjon av batterier, som igjen har
en effekt på når man begynner å snakke om solkraft og lagring, den type ting. Så riktig brukte virkemidler på riktig tidspunkt, som dette tilfeldigvis var, kan ha helt enorme konsekvenser. Så er det slik at den omstillingen vi skal gjennom, jeg tror det underkommunisert kanskje i det offentlige rom, både av oss som bransje, av politikere og andre, den helt enorm. Sånn, dette en generasjonsutfordring. Vi skal omstille energisystemet i Norge fra å være halvparten elektrisk til, og halvparten fossilt, til å være 100% rent og elektrisk. I store deler av resten av Europa så er det ikke så heldig stilt som oss. Det halvparten som elektrisk fra før. De skal opp fra en fjerdedel til full elektrisk. Det krever en stor markedsbevegelse. Og tidligere vil det kreve at man trenger å gå inn og gjøre tiltak på tilbudssiden, sånn at det kommer produksjon. Det vil være nødvendig å gjøre tiltak på etterspørselssiden, blant annet når vi skal inn og se hvordan skal vi som forbrukere bli mer fleksible når strømmen blir mer uregulert, mer produsert av sol, mer produsert av vind, en masse av de tingene. Det som utfordringen vår, som jeg tror at dere får til ganske bra på politikksiden på elbiler, det ja, men hvordan kommer vi oss ut av det igjen? Fordi at vi kan ikke ha et samfunn hvor absolutt alt subsidiert. Så når det har skjedd, så må man gradvis justere ned den typen ting. Nå du veldig nærmest. Nå. Ja, så hyggelig. Takk skal du ha, Bård. Knut Einar Rosendal, du professor i økonomi ved NMBU. Er subsidier en god måte å bidra til å omstille samfunnet på? Ja og nei. Altså, mitt utgangspunkt er hva er god klimapolitikk, hva er god politikk for å få til den grønne omstillingen. Og nå har det snakket om gulrot og pisk, og det klart mest effektive for å få ned utslippene, det er rett og slett pisken, og det er at det må bli dyrt å forurense, dyrt å slippe ut CO2 og andre klimagasser. Det er på en måte en avgift, eller det er et kvotesystem som vi har i EU, det angriper utslippene direkte, men subsidier går mye mer indirekte med å prøve å på en måte skalere opp det som er alternativene. Så det er veldig viktig å ha som utgangspunkt. Men så sa jeg ja og nei, fordi subsidier kan også spille en viktig rolle, eller de bør spille en viktig rolle, men da må man tenke gjennom hvorfor trenger vi subsidier i tillegg, hvilke argumenter er det som er der for å bruke subsidier. Og noe har vært nevnt allerede. Det aller viktigste er det når det er nye teknologier, nye grønne teknologier som skal fram, som er dyre i utgangspunktet, så er det noen gode grunner for å subsidiere disse her i startfasen. Både forskning og utvikling, og også utrulling av nye teknologier. Det er det mye forskning som viser, og det er spesielt satsing på grønne teknologier. Og så er det som kalles for nettverkseffekter, og da er jo elbiler et veldig godt eksempel, for hvis du har en elbil, så vil du gjerne ha mange ladestasjoner, og hvis du vil bygge ladestasjon, så vil du gjerne ha mange elbiler som skal bruke ladestasjonene. Så her er det sånn sammenheng mellom disse to, og det også er et argument for å på en måte sparke i gang denne type nye bilteknologien, da, for å på en måte få markedet over i en ny og bedre likevekt. Så begge disse to er argumenter for å subsidiere, tenker jeg, elbiler i en startfase. Men så er det, som ble nevnt her, også viktig å fase det ut når disse teknologiene blir modne og tilstrekkelig stort omfang, sånn som man delvis er ferdig med å gjøre med å skalere ned momsen. Jeg kunne kanskje gjort det enda raskere. Og så er det også det, skal du subsidiere kjøp eller bruk? I dag har man gjort begge deler i stor grad. Jeg synes det er større argumenter for å støtte kjøp enn bruk. Nå har vi også til og med billig strøm, stemstrøtte, som gjør det enda billigere. Så er det et par andre argumenter. Det ene går på at en del bedrifter konkurrerer med bedrifter utenfor Europa, og da blir det en sånn skjev konkurransesituasjon. Det har kanskje ikke så mye med elbiler å gjøre, da, selv om John nevnte det med utlandet. Men det er også argumenter for at du kanskje bør subsidiere på et eller annet vis de bedriftene som konkurrerer på veldig skjeve vilkår. Og så er det siste som også har vært innom her, er det med at vi trenger egentlig veldig høye CO2-avgifter, veldig høye CO2-priser for å få til grønne omstillingen raskt nok. Og det er politisk veldig vanskelig. Du får ikke befolkningen med på å kun satse på tilstrekkelig høye avgifter. Og det skyldes dels en generell aversjon mot avgifter, dels at mange folk ikke ser på en måte hvor bra avgifter virker, da. Altså at det får ned utslippene.
Og også det, ja, så derfor kan det å supplere avgifter med subsidier være på en måte også, eller være et ekstra argument da, for å bruke subsidier. Men man må være veldig forsiktig, tenker jeg, da, og ikke på en måte overbruke subsidier. Av og til så synes jeg nok at, at man overselger en del av argumentene for subsidier. Ja. John, du snakker om en del eksternaliteter ved å produsere elbiler. Er det egentlig ikke miljøvennlig å kjøre elbil? Alle bil er ikke miljøvennlig. Så det er dessverre det er en del av livet vårt i samfunnet som er blitt vi er organisert slik, ikke sant? At vi bruker ikke bare kollektivtransport. Hadde vi vært mer rasjonelt, så ville vi kanskje ha bare brukt kollektivtransport, og det ville vært mye mer miljøvennlig. Men slik er det ikke. Vi bor i et samfunn som er veldig individualisert. Vi har også transportinfrastruktur som legges opp til, og at vi skal eie vårt egen kjøretøy. Og elbil som del av andre kjøretøy er ikke nødvendigvis miljøvennlig. Men det mer miljøvennlig enn diesel- eller bensindrevet bil. Det det ikke. Det mye mindre CO2-utslipp. Men min mening ikke at det min mening at vi burde tenke ikke bare om CO2-utslipp, men tenke på de større konsekvenser med å bruke en elbil. Hva kostnadene til alle materielle, sjeldne jordarter, blant annet, som går inn til en elbil. Og det ikke noe som beregnet inn til prisen til en elbil per i dag. Og vi må begynne å tenke på dette, for det kommer til å ha store skader om vi ikke tenker på det. Solveig, vi skal bruke både pisk og gulrot. Høres veldig politisk korrekt ut. Forskningen er tydelig. Pisken er mest effektiv. Bør vi bruke litt mer pisk for å få i gang den grønne omstillingen? Ja, så som sagt, vi kommer jo til å innføre mer og mer CO2-avgifter. Altså, vi skal stramme inn sånn at vi når målet vårt med reduserte klimagassutslipp. Så ja, vi kommer nok til å måtte bruke litt mer pisk også, det er jeg ganske ærlig på. Og så er det jo litt morsomt å stå her og snakke med økonomer og sånn, for dere er liksom glad i den pisken. Men jeg er ute og snakker veldig mye med næringslivet også, og de vil jo selvfølgelig ha mer støtte, sånn at de kan lykkes i den omstillingen i et globalt konkurransemarked. For det er jo også på en måte den andre siden av saken. Altså, vi konkurrerer på veldig mange ulike måter. Altså, vi er ikke et isolert land, for å si det sånn. Vi er helt avhengige av et globalt handelsnettverk. Og da må vi også sørge for at vi skal lykkes med å ha norsk næringsliv og ha arbeidsplasser i Norge. Så vi må se også hva andre land gjør. Altså, vi ser jo at det er jo mange land som nå innfører veldig sånn proteksjonistiske subsidier. Vi er ikke der i det hele tatt i Norge. Vi skal ikke dit. Vi skal ikke inn i en sånn subsidiekappløp med resten av verden. Det har vi vært veldig tydelige på, men samtidig så må vi tilrettelegge sånn at næringslivet vårt skal få tid på seg til å omstille seg, for det er ikke alle teknologien som eksisterer der i dag. Altså, det var snakk om hydrogen i sted, for eksempel. Vi ønsker jo å gjøre omstilling i hele transportsektoren, altså alt fra tunge kjøretøy, hav, eller store skip og så videre. Vi vil vekk fra tungoljen, selvfølgelig. Da må vi utvikle for eksempel hydrogenløsninger og så videre. Og der er vi ikke helt enda, så vi trenger å løfte opp under den nye teknologien og stimulere næringslivet sånn at de både opplever en sånn push på at dere må denne veien her, men samtidig sørger for at det er mulig i den omstillingsfasen vi er der det er umoden teknologi. Da. Så ja, det er politisk korrekt, men jeg tror også det er den eneste måten å få med seg med både næringsliv og befolkningen i Norge på den grønne omstillingen, fordi at vi vil ikke. Hvis vi bare hadde brukt pisk, så hadde folk blitt altså da tror jeg vi hadde fått et politisk landskap med veldig sånn ytterliggående tendenser, der noen var for å på en måte bare slette alt av avgifter og bare subsidiere og komme med mange dårlige løsninger for klima generelt, da, og versus de som virkelig ønsker å få til denne grønne omstillingen. Så ja, det høres kanskje kjedelig ut med ja takk begge deler, men jeg tror det er den eneste løsningen.
Knud Einar, den danske avis Information skrev på forsiden for noen måneder siden at Norge som har 12 000 milliarder på bok, hvis ikke de klarer den grønne omstillingen, så klarer ingen det. Hvorfor ikke bare droppe den pisken da, og så bruke disse 12 000 milliarder på noen subsidier, så får vi med næringslivet og klarer den grønne omstillingen, er ikke det bra da? Ja, det er en, i hvert fall en mye dyrere måte å få nyskipene på, det er helt klart. Og vi har jo mange andre behov også i samfunnet. Det er ikke bare næringsliv som skal ha grønne løsninger, men det er også veldig mange andre behov som skal dekkes. Så jeg tror vi ville fått ramaskrik fra andre deler av samfunnet hvis du skulle bruke veldig mye penger på å subsidiere deg frem til, til disse utslippskuttene. Så, men jeg er jo enig i at det er en kombinasjon av virkemidler som er fornuftige. Så er det på en måte hvordan skal du skalere det, og jeg synes det er bra at både den forrige og denne regjeringen har vært tydelig på at man skal skalere opp CO2-avgiften frem mot 2030. Skulle gjerne sett at den ble skalert opp enda høyere, og at man også signaliserte at det skal fortsette etter 2030. Og jeg synes også det er mye bra med subsidiepolitikken til myndighetene, selv om det av og til kanskje går litt for langt, etter min mening. Men type havvind da, som var nå denne uka, hvor man har klare kriterier, man har auksjoner, i stedet for å si at nå skal du produsere havvind og få så mye subsidier, så har man en auksjoneringsordning. Så det at man bruker den type virkemidler, da, det tror jeg også er fornuftig. At det er sånn at du slipper den, at det er enkel bedrifter som skal få litt penger her og litt penger der, som man kunne tenke seg i verste fall. Bård, hva tenker du er det viktigste for å få til denne grønne omstillingen? Altså, igjen i denne diskusjonen om gulrot og pisk og alt sånt, altså, jeg tror det, sånn, det aller, aller viktigste når vi skal få denne her omstillingen til, det er at vi må gjøre den på lag med natur og mennesker. Sånn? Altså, dette her, det grønne skiftet er arealkrevende. Det krever materialer, det krever en god del ting. Disse tingene må gjøres på en ansvarlig måte. Sånn? Hvis ikke, så går vi bare inn i en annen vegg. Det tror jeg er det første. Det andre er at det må gjøres på lag med mennesker, og det tror jeg vi kanskje noen ganger undervurderer. Dette er den største omstillingen siden den industrielle revolusjonen. Dette er en helt enorm omstilling av energisystemet vårt, og ikke bare energisystemet, men av veldig mange andre ting. Det betyr at det har potensialet i seg, denne omstillingen, til å rive samfunnet vårt i fillebiter. Og det tror jeg vi faktisk må være ærlige på og forstå, fordi at omstillingen er så stor. Og i den situasjonen så tror jeg at vi må ha ganske høy vekting på at de tingene vi gjør skal virke ut i verden. Det skal faktisk være sånn at det vi gjør bringer oss til endringen på en måte som har folk med oss. Og da må vi sannsynligvis bruke både pisk og gulrot, selv om pisken kanskje i modellene virker bedre. Fordi at det er ikke bare et spørsmål om vi skal nå netto null, det er også et spørsmål om på hvilken måte vi skal gjøre det. Det er ikke noe vanskelig for oss å nå netto null hvis vi stenger alle industrien i Norge. Så vi omstiller absolutt alle som arbeidsplassene våre til å bli helsearbeidere. Gjør den, og betaler dem med oljefondet i utenlandsk valuta. Altså, vi kan klare alt det der, men det er ikke sikkert at det er det samfunnet vi vil ha. Vi skal ha et samfunn på andre siden av denne omstillingen, som er et samfunn som er verdiskapende, innovativt, og som folk ønsker å bo i. John, fra et internasjonalt perspektiv, vi hører her, Norge kan ikke omstille seg uten at folk er med. Næringslivet vil ikke gjøre noe med mindre de får subsidier. Folk vil ikke omstille seg med mindre de får en Tesla. Lever vi i en litt sånn beskyttet verden her i Norge? Og tenker på en måte at det er det som skal til? Er det? Ja, vi er beskyttet, men vi er jo avhengig av resten av verden og den større samfunn. Så vi er avhengig i forhold til sånn, å skaffe råvarene som vi trenger for industri. Så om vi er i gang med en omstilling, vi må tenke på sånn, hvordan dette skal skje i tråd med EU-politikk. EU-politikk egentlig driver veldig mye av det som skjer i Norge. Vi burde være obs på det.
vi borde vara obs på att när det gäller sånt förnybar energi, danning av förnybar energi, alla komponenterna, materialen som ska gå in till bygging och utbygging av vindpark kommer från ett annat ställe. Och där är vi avhängiga av handelsavtal med andra städer och vi är avhängiga av förhållandena och att vi har med de andra länderna. Det är en geopolitik i detta. Så vi borde egentligen vara klara över. Per i dag så är vi jo avhengige av å skaffe materielle råvarer fra land som vi kanskje ikke er helt enige med når det gjelder politikk, eller det gjelder hvordan vi skal forholde seg til både miljø og mennesker. Og der er det store spørsmål. Så ja, Norge burde være obs på at de er en del av et globalt samfunn når det gjelder omstilling. Og det er, dette betyr at det er ikke nok å snakke bare om CO2-utslipp. Det er egentlig vi må tenke også om større skadene til miljø, skadene til samfunnet, som er ikke bare om vårt samfunn og natur, men om andre steder også i tillegg. Solveig, hvordan klarer vi å heve debatten til å handle om noe som er større enn Norge? Ja, jeg bare spoler et litt tilbake først, og så vil jeg si at næringslivet er veldig med på dette her, på omstillingen, bare så det jeg har sagt. Men de må på en måte være konkurransedyktige, så jeg opplever en veldig foroverlent næring som virkelig ønsker å få til den grønne omstillingen, men innenfor at de skal på en måte overleve ute i det globale markedet. Og jeg føler også at befolkningen er veldig med, altså at de fleste tar innover seg de klimautfordringene vi står overfor, men i dyrtid så må det være mulig å ta de grønne valgene. Så vi må på en måte tilrettelegge for at folk skal få muligheten også til å være miljøbevisste da. Og så vil jeg bare, jeg synes det er veldig interessant det du var inne på i sted, altså dette med verdikjeden, altså at vi må se hele verdikjeden, altså vi politikere sier jo til dere forskere veldig ofte at dere må tenke tverrfaglig, og det må jo vi selvfølgelig gjøre, og så skal vi lykkes, så må vi på en måte se hele bredden her. Og det med å ta ansvar for også å ha en grønn utvikling av råvarene, altså sånn som vi har vært inne på mineralnæringen da. Det mener jeg er et solidarisk ansvar som Norge må ta. Vi kan ikke på en måte bare drive og belaste naturen alle andre steder. Jeg tror vi i Norge har veldig gode forutsetninger til å drive en bærekraftig mineralstrategi på en veldig grønn måte, som kanskje andre land har dårligere forutsetning for, med mindre naturinngrep. Og der vi på en måte har mye fokus på hele verdikjeden der inne også, da, at vi utnytter massene på en mer fornuftig måte, at det ikke skal være så mye restavfall som ikke har noe verdi. Det her har jo også litt å gjøre med den geopolitiske situasjonen vi er i. Vi handler jo veldig mye av land som, eller særlig mineraler, da, som vi har litt sånn geopolitiske utfordringer med om dagen, altså Kina, Russland og så videre, det er jo der de store forekomstene er. Men vi har jo de forekomstene i Norge også, så derfor må jo vi bidra med de forekomstene, fordi at det er vårt ansvar. Og så det her setter jo egentlig hele Europa og verden i en veldig sårbar situasjon, når vi er så avhengige av noen få land. Og så synes jeg jo også vi har kommet langt i Norge på dette med resirkulering generelt. Altså nå ser vi jo på en måte verdiene i hele, hvis vi tar elbil som et eksempel da. Altså at vi skal velge de råvarene som har minst mulig negativt impact da. Og så skal vi produsere det på den best mulige måte, forlenge levetiden. Når den levetiden er helt utkjørt, så skal vi bruke enhver komponent i den bilen på en ny og bedre måte, eller like bra måte helst. Og derfor så har vi jo også i Fredrikstad nå fått den batteriretur-fabrikken som da skal plukke fra hverandre bilbatterier, som ellers har på en måte mistet helt verdien når de har blitt parkert. Så vi må klare å tenke bredt her, og vi skal nå mange mål samtidig, og vi må på en måte se hele verdikjeden. Knut Einar, subsidier og avgifter er nasjonalt, og miljøproblemer er globalt. Hvis man skal tenke seg en grønn omstilling som er gjort effektivt, bør man da tenke avgifter i et globalt perspektiv også?
Ideelt sett, ja. Men det, forhåpentligvis så vil flere og flere land innføre enten CO2-avgifter eller noe kvotesystem som gjør at det blir dyrt å slippe CO2. Det ser jo ikke så veldig lovende ut. Europa er på en måte det store unntaket. Og det gir jo noen utfordringer, da, Knut, som vi har vært inne på allerede med bedrifter som konkurrerer. Men jeg enig i at vi må tenke globalt. Er det noe vi kan gjøre også som fornuftig for å få ned utslippene globalt? Og det satser jo blant annet på å stimulere til fornybar energiutbygging i lavinntektsland, gjennom Norfund blant annet. Og det tenker jeg det en måte å bidra utenfor Norges grenser, da, som fornuftig. For det en type vinn-vinn-løsning hvor du både får ned utslippene, og du får til en økt bruk av energi, eller økt tilgang til energi, da, som jo veldig viktig i mange utviklingsland. Så jeg bare synes å si også når det gjelder, for å ta noe kritikk også, når det gjelder subsidieordninger i Norge, for det er jo dyrt hvis man skal subsidiere alt som er bra. Og jeg lurer litt på for eksempel den batterisatsingen da, som Norge har. Er det noe vi skal satse penger på? Eller skal vi heller fokusere på der hvor vi har noen spesielle fortrinn i Norge? Et annet eksempel er den CO2-kompensasjonsordningen til industrien, som nå regjeringen ble enige med LO og NHO, var det vel, om at nå skal det være tak på 7 milliarder per år. Det er ganske mye. Høyt tak. Og der har vi, så vidt jeg vet, mye gunstigere ordninger enn andre land i Europa. Så jeg tror det er også viktig å tenke litt kritisk på hva skal vi subsidiere, på hvilken måte og hvor mye. Og hvis jeg kan fortsette, også det med elbiler. Jeg var inne på det med at det er bedre å subsidiere kjøp av elbiler enn bruk, for det har jo sett at når det har vært billig å kjøre elbil i, la oss si, Oslo, da, så har det gått utover kollektivtrafikken, og så må man gjøre noe med det. Så det er jo, du vil jo helst at elbiler skal erstatte diesel- og bensinbiler, men det erstatter jo også kollektivtrafikk, gange og andre ting også. Så det er litt sånn problemet med, ofte et problem da, med subsidier, at du får ikke alltid den effekten du ønsker. Solveig, du må nesten få lov å svare på dette. Ja, nei, altså, vi har jo i større grad gått bort fra den bruksorienterte subsidiet på elbil. Det har vi jo også. Nå er det jo lokale bestemmelser, så sånn som i Oslo har de strammet mye opp fordi at de ser jo veldig tydelig at det gikk utover kollektivfeltet og at det forsinket trafikken sånn generelt. Så det tror jeg er riktig, at vi må på en måte tilpasse det etter hvert som ting utvikler seg også, og det må vi våge. Altså, det er ikke sånn at når vi skaper politikk, så er den hogd i stenen for evig og alltid. Vi følger trendene og ser hvordan ting utvikler seg. Også i forhold til det med CO2-kompensasjon, da, så er jo det, hva skal jeg si, litt ulike sannheter ut og går der også. Det er ikke alle som mener at vi har den beste ordningen på CO2-kompensasjon. Og det har jo vært argumentet fra industrien selv, at med det gulvet vi satt, så ville det være mye mindre gunstig å for eksempel drive med treforedling i Norge enn i andre land. Men der har vi jo også satt inn krav da, på disse 40% av den CO2-kompensasjonen som skal gå til grønn omstilling. Vi skal få ned energibruket og få til de grønne løsningene. Og det synes jeg var en veldig viktig begrensning å sette inn der. Og så var det altså dette med 7 milliarder, det, vi hadde kommet dit uansett på en måte med det gulvet som lå der eller ikke. Men det er jo på en måte for å stagge den helt syke veksten som kom til å komme. Så det her gir jo veldig god forutsigbarhet, både for industrien og for staten da, som skal finansiere det hele. Jeg skal være ærlig på at noen ganger, så som innenfor elbil, så har det vært nå et behov for å endre på subsidieordningen. Og det tror jeg, altså, det er det som er litt sånn fint innenfor elbilpolitikken, er at vi også har en ganske bred politisk enhet der. Så her skal ikke jeg stå og flagge sånn der arbeiderpartipolitikk på nettopp den, fordi det har vært gjennom flere regjeringer nå. Og jeg tror også at vi er helt enige at nå var det på tide å se på den, og så sette, i hvert fall redusere det momsfradraget litt, og gjøre det tilgjengelig for folk flest, men ikke finansiere på en måte luksusartikler.
Vi åpner nå opp for noen spørsmål for salen vi har her, og mens Emma kommer hit, så har Bård en kort kommentar. Ja, det var egentlig, for det er klart som vi sier, altså, disse her subsidiene, de er av ulike typer. En del av de er midlertidige, slik elbilsubsidier nødvendigvis var for å føre inn noe nytt. Solkraftsubsidier i Tyskland som mest har hjulpet utenfor Tyskland. Men igjen, dette her med å beholde det og hvilke insentivvirkninger det har. Ikke sant? Den energirelaterte subsidien som er aller, aller størst, det er jo strømstøtten. Ja, altså, det er flere titalls milliarder som vi bruker. Og så er den designet på en sånn måte at den fjerner insentivet for enøk. Det er ikke bra. Og så var det helt riktig, tror jeg, å innføre det på det viset på det tidspunktet det ble gjort, fordi dette her ble veldig, veldig vanskelig for folk. Men den typen ordninger må så fort som overhovedet mulig enten avvikles eller tilpasses til at de ikke gir insentiver som gjør at det grønne skiftet vårt faktisk blir forsinket. Og det tror jeg gjelder mange av de subsidiene vi har. Vi har et spørsmål her. Ja, Asbjørn Torvanger fra Cicero Senter for klimaforskning. Jeg har to spørsmål blant din kommentar. Altså, hvor viktig blir elektriske biler i den grønne omstillingen? Tendensen er jo at vi er veldig fokusert på Norge. Men vi vet jo alle at klima er globalt. Så et viktig spørsmål her er, når det gjelder andre deler av verden enn Norge, så er det mindre tilgang på gulrot. Og Norge er et unntaksland når det gjelder gjennomslag av elektriske biler. Og det andre landet ligger langt etter. Så et viktig spørsmål blir her, hvis dette skal bli en viktig teknologi i den grønne omstillingen, hva kan Norge gjøre for å stimulere eller påvirke andre land i større grad enn vi har klart så langt? Vi har vært med å hjelpe Tesla, kanskje, og utvikle den teknologien, men skal dette bli viktig, så må jo vesentlig større innslag globalt av elektriske biler. Det er det ene. Jeg har en ting til, og det er jo dette med at vi er altså inne i en situasjon der vi skal kanskje gå ned til 100% eller null fossil energi, 100% fornybar energi, som er ekstremt krevende. Det kommer til å være en konstant mangel på stabil grønn energi. Det er ikke nok med vind, for vi trenger også stabiliserende element når det er lite vind og sol. Sånn at vi har et betydelig innslag enda av fossil energi i kraftproduksjon og våre samfunn i Norge og enda mer i Europa. Da. Og dette vil vare ved. Og spørsmålet er jo da, klarer vi, når det er så mange bestillinger på mer grønn energi og stabil grønn energi, det er ikke nok en energi som skifter med vinden, for å si det sånn. Vi er nødt til å stabilisere et element. Så kommer elektriske biler inn, som er en del av en stor bestilling. Og det betyr at elektriske biler lenge enda kommer til å ha et visst CO2-innslag. Bare avslutte med ett tall. Hvis du går på NVE sine side, og så sjekker du varedeklarasjonen på elektrisk kraft brukt i Norge, og du ser på opprinnelsesgarantier, som altså den finansielle delen av dette med karboninnslag i kraften, så er det, viser den at hvis du bruker kraft i Norge, så er det 61% fossil. 61%. Og så kan du gå rundt og spørre alle som kjører Tesla eller andre biler, er dere klare over at 61% av den kraften du lader din bil med, er fossil? Ja. Hvem vil svare på dette? Knut Einar først. Jeg får ta det siste først. Da. Opprinnelsesgarantier. Jeg synes ikke de er særlig viktige å bry seg om. Så det at det er 61% var fornybar eller hva det var i Norge, det tallet synes jeg ikke er veldig relevant. Ja, ok, samme på det. Men det er klart, i dag så er jo, jeg er enig at det fortsatt er noe fossilt i Europa, og vi har et integrert kraftmarked i Europa, så vi importerer jo og eksporterer, så det vil jo være noe fossilt, selv om det er vanskelig å regne ut akkurat nøyaktig. Men det er ikke noen tvil at elbiler er klart mer klimavennlige enn fossilbiler i dag, særlig i Europa, men også i land hvor du har høyere fossilandel. Jeg vet ikke om Norge skal gå inn og si hvordan politikk andre land skal ha for å få opp elbilandelene, men jeg tenker at det Norge har gjort er et eksempel som andre kan se på, så kan de vurdere om de ønsker å gjøre noe lignende. Men det er klart,
et utgangspunkt med veldig høye bilavgifter, som gjorde det enklere politisk å få til denne endringen, med å bare skru ned de avgiftene på elbiler og beholde dem på bensin og diesel. Når det gjelder den, så tenker jeg også fremover å få mindre, stadig mer vind, sol og sånn, så skal du balansere det. Det blir en utfordring fremover, og da kan jo også elbiler være noe som kan være med, altså at du lader når det er lave priser og ikke når det er høye priser. Og du vil få stadig mer fleksibilitet også i systemet over tid, men det vil være en utfordring. Vi tar rekken henover her, Bård. Ja, jeg tror også til det siste. Jeg tror det er viktig at vi som en tommefingerregel flytter utslipp fra sentralpunkt til, eller unnskyld, fra det siste forbrukspunktet til, til sentralpunktet, hvor det er lettere å endre hvordan det er produsert. For enhver, selv en justering av bilen fra, til 100% fossil strøm vil være en fordel, fordi vi kan erstatte strømskilden. Så må vi drive dette bakover og bakover, og fullt dekarbonisere elektrisitetstilbudet vårt. Så når det gjelder hva Norge kan gjøre, jeg tror kanskje vi har gjort vårt det, på akkurat elbil. Jeg tror det Norge hadde, vi har selvfølgelig vår egen nasjonale målsetting, vi ønsker at så mange som mulig kjører elbil her, men det store bidraget Norge har gjort på elbil, det kom i begynnelsen av denne politikken, hvor vi sørget for at vi holdt det produktet levende en stund. Litt som Tyskland gjorde på sol. Solveig? Ja, jeg mener jo elbil er jo en liten, men viktig del av å nå den grønne omstillingen. Altså hvis vi ser på de grafene på hvor det er mest utslipp, så er jo transportsektoren har historisk hatt en ganske høy andel der. Men det er ikke bare privatbilene, det er jo også da varebiler, det er skip, det er mange ting. Og i morgen da, så kommer jo NTP, så det kan vi alle glede oss over. Så her i den forrige NTP-en så stod det jo masse gode miljøtiltak, hva vi skulle oppnå, hvilke målsettinger vi skal ha, og så tror jeg den som kommer i morgen blir enda bedre og har enda høyere ambisjoner. Så det er bare å sitte klar og glede seg til å lese. Og så jeg vet jo at vi har hatt masse delegasjoner fra alle land i hele verden omtrent til Norge for å høre på hvordan vi har fått til den elbilpolitikken. Og det er jo kjempekult. Vi er jo veldig stolte av hva vi har fått til. Altså, nå snakker jeg ikke bare for oss politisk, altså, men sånn, det er noe hele Norge skal være stolte av, hva vi har fått til her. Så jeg tror at vi skal fortsatt skal være et godt eksempel på det feltet, men vi skal jo være et godt eksempel på så mange flere felt. Altså, vi har så mye å jobbe for med innenfor transportsektoren generelt, men også alle andre sektorer da. Og der har vi jo, altså, og det er jo ikke bare dette med subsidier inn i transportsektoren, men det er jo også på en måte det å sette krav når vi har offentlig anskaffelse. Altså, det har gjort kjempemasse for entreprenørnæringen. Altså, de har jo måttet omstille seg sånn at de faktisk kan levere på offentlig bygg. Så det er liksom mange veier til mål her, da, for å si det sånn. Og så til slutt, da, for å unngå på en måte det, at vi mer elektrifisering skal føre til mer fossilt forbruk også, så må vi selvfølgelig ha enda mer produksjon av fornybar energi. Det må alle land i hele verden jobbe med. Og Norge skal ta sitt ansvar der. Vi har allerede kommet langt innenfor, altså vi har alltid vært langt foran i forhold til hydrokraft, men vi skal komme enda lenger, og det trenger vi i Norge. Vi skal vekk fra strømstøtte, ikke sant? Da må vi ha mer strøm. Vi har mer strøm. John? Ja, jeg skal prøve å være kort og tok. Så det første er, ikke sant, det siste første. Vi blir aldri fossilt fri. For det er veldig mye av den omstillingen som vi går gjennom, grønn omstilling, er egentlig avhengig av fossilt brennstoff. Og vi er avhengig av en petrokemisk industri for å danne veldig mange av de komponentene og materialet som vi bruker i grønn teknologi. Så det er noe som kommer, vi burde egentlig være alle sammen obs på at i stedet for at vi har en omstilling hvor vi går fra fossilt til grønt,
eller til fornybar, blir det faktisk mer av alt. Vi får mer av alle form for energiproduksjon, og mer av alle anskaffelser av ulike materialer, utvinning av materialer. Og det kommer til å bety at vi har mer en voldsomt press for utvinning over hele verden. Og det blir en endring i hele verdenskarten når det gjelder utvinning av ressursene, og det kommer til å ha en stor betydning når det gjelder geopolitikk. Så det blir mer av alt, og det blir mer skadelig i tillegg. Så når jeg, dere kan høre at jeg er veldig opptatt om skadelige effektene, sosialt og miljøskadene til utvinning av ressurser, dette kommer til å bare økes med den omstillingen, dessverre. Elbilene er viktig i Norge. Det er ikke så viktig i andre steder. Omstilling, grønn omstilling i andre land handler om andre grønne teknologier, og disse andre grønne teknologier er avhengig av materialet som må utvinnes. Så vi kommer til å ha et problematikk som bare blir økende om vi ikke tar vare på mer enn bare CO2, men også ser på skadene til miljø og samfunn. Ok, tusen takk. Mitt navn er Carmen Mappis. Jeg er PhD-stipendiat på NMBU. Og jeg har et spørsmål til alle sammen, men spesielt til Solveig, det AP-representant. Handler dette i det hele tatt om klima og natur? Det er min spørsmål, først og fremst. Fordi jeg, hvis jeg skal forsvare litt mitt spørsmål, jeg opplever at jeg bor i en parallell virkelighet. Fordi min oppgave handler om spørsmål om bærekraft. Og jeg bor i Norge, som alle forteller meg at Norge er grønnere enn andre land. Og så kommer jeg fra Argentina, fra Nord-Argentina, hvor litium har vært en stor problem og har drept en del av min familie i en lang historie kort. Det er mye vold, og det er masse sosiale konsekvenser for å få 64 kilo litium for en Tesla. Og så tenker jeg, så sammenlignet med den siste IPCC-rapporten, Climate Change 2023, så står der, vi har 10 år foran oss til 2040. Og hvis man leser bare den oppsummering, ikke hele rapporten, for det er nesten 900 sider, men bare den oppsummering, så får man en slags angst av hvordan, også i hvilken virkelighet bor vi, at vi forsvarer personen vil på en såpass katastrofal krise som verden, ikke Norge, verden står ovenfor. Så der er ikke bare Norge. Det spiller ingen rolle grense. Vi er alle sammen i en oppvarmende suppe. Det er det jeg opplever, bare for å snakke litt sånn ærlig. Da tenker jeg, og når jeg hører alle dere, med all respekt, så hører jeg, ja, klimakrise, vi er foran en klimakrise, men næringslivet, men jobs, men vi må forsvare, men økonomi. Og så da betyr dette at dette handler ikke, hvis jeg får svare min egen spørsmål for dere svaret, jeg tror at dette handler ikke om klima og natur, og hva slags konsekvenser har dette i andre deler av verden, men dette handler om vekst på tvers av en katastrofal klimakrise vi alle står ovenfor. Tusen takk. Takk for spørsmålet. Nå har vi da på en måte et minutt fra hver til å svare her, som også blir deres på en måte avsluttende replikk her. Og siden vi startet med Knedene i sted, så starter vi med John nå. Ja, men jeg er bare veldig enig med spørsmålet. Jeg er veldig enig med perspektivet som har fremmet her. Dette handler ikke bare om CO2. Dette handler ikke om næringsliv. Dette handler ikke om å bare finne fram til nye muligheter for å tjene penger. Det burde egentlig handle om planeten. Det burde egentlig handle om miljø og samfunn. Og mulighetene for en bedre fremtid. Det er det. Solveig. Ja, nei, jeg også følte du var helt spot on, virkelig. Fordi det er jo planeten vår vi snakker om. Det er derfor vi på en måte gjør alle disse snakker om grønn omstilling i det hele tatt. Og jeg er helt enig, altså, det mest bærekraftige er jo å få ned forbruket.
Det skal vi være helt ærlige på. Altså når vi snakker om transport da, for eksempel, altså vi må handle mindre fra utlandet som skippes med konteinere, ting vi ikke trenger i det hele tatt, stort sett. Og ja, å gå er det beste alternativet for transport. Så, og bruke kollektivtransport. Så jeg er helt enig, det må være hovedutgangspunktet. Og så på en måte er, når vi fortsatt da er en sånn bilavhengig kultur, da, som ikke vi får gjort noe med det helt med det første, og vi har liksom geografiske utfordringer i noen deler av landet sånn sett også, så må vi på en måte gjøre det på den grønnest mulige måten. Men ja, hovedprinsippet er få ned forbruk, mindre naturinngrep, uansett om det er nasjonalt eller internasjonalt. Og så sist men ikke minst, stimulere til sirkulær økonomi. Altså når vi først har gjort det naturinngrepet, så skal vi sørge for at dette her skal bli gjenbrukt og gjenbrukt og gjenbrukt i et uendelig perspektiv. Bård? Ja, altså, det var nesten en sånn filosofisk oppspill på jo, men, som jeg tror vi snakker for lite om. For jeg tror vi snakker for lite om hva som egentlig, hvor er det vi skal hen i dette her. Og jeg tror det finnes på en måte to retninger her. Altså, det finnes en retning som sier at vi er nødt til å løse dette her med å massivt redusere forbruket vårt og ta den levestandardhitten det måtte gjøre, fordi at nå er det virkelig alvor, som det er mange gode argumenter for. Og så tror jeg at miljøbevegelsen i mange år har havnet i den feilen at man har gått dit fordi det er det litt mest behagelige. Og så er realiteten den at samfunnet er ikke der. Så realiteten er den at i stedet for å få til noen endringer i det hele tatt, så er det man får til er at man fryser det fast i det fossile, hvordan det har vært. Og da er på en måte det andre svaret å si at nei, vi er faktisk nødt til, og det var et eget tema nummer i Economist på dette for noen måneder siden, vi er faktisk nødt til å bygge oss ut av dette her. Sånn? Vi er faktisk nødt til å bygge fornybar energi. Vi er nødt til å snu energisystemet vårt over til noe som går an å leve med. Det var en partileder i partiet ditt som leverte en utredning på dette i 1989 som handlet om bærekraftig utvikling. Så skal vi få til å gjøre dette på lag med mennesker, så må vi gjøre det på en sånn måte at folk opplever at velstanden deres fortsatt er der. Ja, altså jeg startet med at mitt utgangspunkt var hva er god klimapolitikk, hva er den beste måten å få ned klimautslippene på. Det var mitt utgangspunkt. Og så er jeg helt enig i at vi har både en klimakrise og en naturkrise, og vi må forholde oss til begge to og finne gode løsninger som tar vare på begge to. Det er jeg helt enig i. Og så må vi tenke både nasjonalt og globalt. Det er jeg også helt enig i, men det er veldig vanskelig å tenke globalt. Eller hvordan skal vi tenke globalt? Hvordan skal vi påvirke det som skjer i Argentina eller i Kina eller andre land? Det er veldig vanskelig. Og hvordan skal det påvirke hvilken politikk vi har i dag? Vi må forholde oss til nasjonal politikk. Hvordan kan det påvirke det som skjer i utlandet, og hvilken grad skal vi ta hensyn til det? Det er veldig vanskelig. Men utgangspunktet mitt i hvert fall er, hva er god? Hvordan kan vi løse både klimakrisen og naturkrisen på en god måte? Tusen takk. Nå er det 2 minutter igjen av debatten, og de 2 minuttene skal du få, Per Martin, til å svare på det enkle spørsmålet. Hva skal endres for å få til den grønne omstilling? Vær så god. Yes. Bare, dere har nå vært vitne til da, sandwich-varianten av intimzone-invadering som debattform. Da. Så det er veldig bra. Men da har vi 2 minutter, og så kan vi si det. Hvordan skal vi oppsummere denne debatten? Og jeg vil jo bare si at det er en rørende enighet, og det er kanskje bekymringsfullt i seg selv. Da. Så tror jeg det at som svar på spørsmål, skal staten sponse Teslaen din, så tror jeg vi kanskje nærmer oss et svar på det som sier at nei, ikke lenger antageligvis. Fordi vi har lært det at det å bruke subsidier kan være viktig dersom man er bevisst hvordan man gjør det og når man gjør det. Og ifølge deg, Bård, så burde vi kanskje droppe av de subsidiene et eller annet sted midt på 2010-tallet, fordi vi da hadde på en måte gjort det vi skulle. Vi hadde reddet på en måte det som var en slags knekkpunkt i forhold til overgangen til en ny teknologi. Men så er det et par standpunkt eller utsagn her som vi må merke oss med, og det er det at elbil kan aldri erstatte det å gå. Det kan aldri erstatte kollektivtransport. Så det er jo på en måte, vi sminker jo brura litt her da, ikke sant? Ved å fokusere på elbiler. Samtidig så må vi ha folk med oss.
Så vil jeg bare si at blant annet for plastpose-eksempel her oppe og si det at vi siden plastpose-avgiften kom i fjor har begynt å endre adferd. Jeg gikk rundt med tøynett da jeg bodde i København allerede tidlig på 2000-tallet fordi det var for dyrt med plastposer. Så det er jo litt sånn velkommen etter da, så da i forhold til hvordan vi tilnærmer oss disse tingene her i Norge. Den norske elbilpolitikken er helt tilfeldig, men en stormende suksess. Så, ja, så det synes jeg også var et interessant utsagn knyttet til hvordan vi gjør dette her. Så, vi må ha med oss næringslivet, vi har med oss folk, men jeg vil også minne om det der at fjoråret var da FNs klimapanel konkluderte klart og tydelig med at vi vet det vi trenger for å gjøre. Og det er også det tidspunktet da man i det norske lokalvalget gikk i helt motsatt retning, hvilket skulle tilsi det at kanskje den unge generasjonen spesielt egentlig har mistet tålmodigheten med oss. Så den rørende enigheten burde kanskje gå litt mer i retning av spørsmålet her, som dreier seg at det dreier dette seg egentlig om klima. Ikke sant? Så jeg tenker, det er kanskje det vi bør ta med oss videre og si at vi må finne den rette balansen, men vi må kanskje agere litt sterkere og litt tidligere enn det vi kanskje er vant til i Norge. Da, før jeg takker av panelet, så vil jeg si at neste endringsloggen det kommer det torsdag 18. april. Og hvis prognosene står til, så er vi på full fart inn i en ny vårflom. Det er store mengder snø i fjellet, hvilket borger for en fin påskeferie for dem som liker snø. Men faktum er at vi er ikke engang ferdig med forsikringsutbetalingene etter ekstremværet Hans i august, før vi nå antageligvis ryker på en ny flom. Stadig bygges det nye boliger langs flomutsatte elver i Norge, og de bygges opp igjen, igjen og igjen og igjen. Og vi har gode forsikringsordninger som gjør det mulig. Er de for gode? Er det kommunene som ikke gjør oppgavene sine her? Hvorfor funker ikke plan- og bygningsloven? Det er det vi skal diskutere neste gang. Da er det rett og slett slik at alle er hjertelig velkommen til endringsloggen Flomspesial 18. april. Men da vil vi da takke for fine innlegg og rørende enighet. Litt større enighet enn det vi har vært vant til i endringsloggen. Og så tar vi med oss bekymringen om det videre. Og så har vi en liten sånn konflutt til dere der. Skal du dele ut for oss? Dele ut, ja. Og til dere andre, tusen takk for at dere var her for å hjelpe oss å adressere, om ikke løse, nok en samfunnsutfordring. Og så ønsker jeg dere da alle en riktig så god påske, og velkommen tilbake igjen den tredje torsdagen i april. En applaus til alle!